Når du skal begynne å jobbe med problemorientert læring, hva slags kjennetegn er det på lærere som liker å jobbe på denne måten her? Det er noe av det vi skal gå igjennom i denne korte videoen. For det første så handler problemorientert læring om at elevene må være aktive i sin egen læring. De må stille gode spørsmål, slik at de kan utforske og undersøke og skape ny kunnskap. Læringsglede og læringslyst er to ord som bør stå i fokus. Lærere som jobber med problemorientert læring, de har en person for sitt fag. De kjenner faget godt. Tenk deg, hvis du ikke er opptatt av faget ditt, eller kjenner det godt, hvordan skal du da klare å skape engasjement og person hos elevene? Lærere som jobber med problemorientert læring, de finner også glede i å lære seg nye ting. Og de deler entusiasmen sin med andre, enten om det er i kollegiet, eller det er med elever eller andre. De ser muligheter, de ser på problemer fra flere synsvinkler. Så hvor ofte prøver du ut nye ting i klasserommet ditt? Jobber du med problemorientert læring? Da tenker du ikke så mye på at det handler om å komme seg gjennom læreboka. Da bruker du tid på dybdelæring, sånn at elevene kan lære bedre og de blir nysgjerrige. Læring, det er en prosess. Det krever tid, refleksjon, både til å forstå selve faget i seg selv, men også å reflektere over sin egen læringsprosess. Så hva er du mest opptatt av? At de skal mestre, eller at de skal komme gjennom alt? Lærere som jobber med problemorientert læring, de kjenner sine elever godt. De vet hva elevene har av interesser og mål. De vet hva slags forutsetninger den enkelte har, og de hjelper elevene med å forstå sin egen læring og hva de trenger å lære for å lære seg nye ting. Relasjoner er et stikkord her, så hvordan bygger du relasjoner og tillit i ditt klasserom? Lærere som jobber med problemorientert læring, de er også oppmerksomme. De stopper og lytter, bruker innspillene fra elevene til å endre og forme sin egen undervisning. De ser ofte på elevenes resultater som en slags evaluering av sin egen praksis. Og når det gjelder dette med innspill, så bygger de videre på det sånn at man kan jobbe med dybde. Så hvor mye reflekterer du over din undervisning? Vet du noe om hvordan din undervisning påvirker elevenes læring? Lærere som jobber med problemorientert læring, de holder seg ikke bare i klasserommet. De slår ned klasseromsveggene, enten rent virtuelt med å snakke med folk utenfor gjennom teknologi, eller de reiser ut. De bygger nettverk, de jobber med andre som har de samme interessene. Så hva med ditt nettverk? Hvem er det du har i nettverket ditt som kan hjelpe deg videre, utfordre din forståelse, og ikke minst kanskje hjelpe deg med å skape nye læringssituasjoner for dine elever? Lærere som jobber med problemorientert læring, de er også nysgjerrige. De er gode rollemodeller, de viser elevene hvordan de undrer seg over ting, de modellerer sin egen tenking, og vise hvordan man kan stille spørsmål for å lære bedre. Og ikke minst, elevene ser at læring er en livslang prosess. Det er ikke sånn at læreren kan alt med en gang. Læreren lærer også ting hele tiden. Så hvordan viser du da hvor nysgjerrig du er og din undring over ting for dine elever? Lærere som jobber med problemorientert læring, de elsker å undervise. De prøver å planlegge undervisningsaktiviteter og tilrettelegge for livslang læring sånn at elevene kan nå sine mål. Er det sånn at du føler ekte glede over det å være lærer, det å ha en person for å kunne lære bort?